Jeg bleik. Huden som grus. Jeg lå på 100 røyk om dagen. Kjeften full av snus. Jeg stiv. Knirker når jeg går. Har ikke vært ut av døra på herrevis av år. Men nå har alt blitt forandra. Jeg trives med meg sjæl. Alle damer de blunker til meg. Jeg jogger hverdag til jobben, og hjertet pumper blod. Ta en Vitapro som du får av meg. Alle fikker for meg. Det ingen andre enn deg sjæl som hjelper deg. Og hvis det virker for meg, da bør det funke med en Vitapro for deg. Hallo, hallo. Har du doblet dosen, eller? Funker for meg. Vi trenger din støtte. Kom på kamp.